Ok, folkens. Velkommen til en ny måtevlogg. Og i denne videoen så tenkte jeg å snakke om hvorfor man bør begynne å kjøre MC eller motorsykkel. Og det er jo mange grunner til at man bør begynne å kjøre motorsykkel. For det første så er det jo ja, det er dritgøy da, å kjøre MC. Du får en sånn rå fartsfølelse og adrenalin. Som, ja, det er bare utrolig digg da. Og fartsfølelsen du får på motorsykkel, det kan jo ikke sammenlignes med for eksempel bil da. Fordi på motorsykkel sitter liksom helt åpent, og du at du har ikke noe beskyttelse eller sånn. Så du er liksom ute midt ute i vinden. Du får mye bedre fartsfølelse enn med bil. Og så er det det svære brorskapet i motorsykkel-communityen. Det er jo en svære greie liksom. Det er alle som kjører to hjul med motor er på en måte venner mot det. Det er derfor alle hilser og hilser på hverandre på veiene ved å vinke sånn her og hjelpe hverandre om sykkerne går til helvete eller et eller annet sånt. Det er liksom et kjært brorskap. En annen grunn er at når du kjøper MC så får du veldig mye fart eller hestekrefter per kilo da, for penger. Så, for eksempel den her da, kostet 115.000 ny. Og den gjør 0-100 like fort som en BMW M4 til 8, eller til en mil da. Så du får liksom veldig mye akselerasjon i hvert fall for penger. Toppfart mot sykkel er ikke like bra som de råeste bilene. Altså, en 1000 kubikker gjør jo lett 300, liksom. Men, ja, hva skal du med toppfart? Det er akselerasjon som teller, er det ikke? Samtidig som du ikke betaler så mye for hestekrefter og sånn, eller akselerasjon og sånn, så er det jo sinnssykt mye billigere å kjøre MC enn der å kjøre bil. Altså bensinforbruket er jo som regel en tredjedel av en vanlig bil. Og avgifter og sånn er jo ingenting. Så slipper du å betale bom i Oslo hvertfall. Jeg tror det er sånn hele Norge også, på MC. Og bom i Oslo, faen det er jo det er jo ran å kjøre bil i Oslo, etter de, i hvert fall etter at den nye bomringen kom nå på 50 kroner en vei. Det er jo svindyrt. Og så har jeg tenkt at du skal kjøre til skolen hver dag forbi bommen, da. Med bil versus MC, så sparer du mange tusen kroner over oss. Og det er mange tusen. Så er det mye morsommere å kjøre MC til jobben nå. For du kan jo, når det er kø, så kan du bare lanesplitte. Eller filtrere. Hva faen er det du driver med? Jeg har da ikke noe. Kjører ikke forbi når det er motgående trafikk. Jo, du kan snike, eller lane splitting, filtrering, hva enn du kaller det. Og det er jo lovlig i Norge. Mange steder så er det lovlig. Jeg tror det er Kalifornien er det lovlig, og så er det et par europeiske land og sånt, så det er lov. Men i Norge er det i hvert fall lov, og da sparer du sjukt mye tid. I hvert fall hvis du sitter i rush-trafikken på vei ut av Oslo på E6 eller E18 eller noe sånt. Du kan jo bare snike forbi alle. Sjukt digg. Slipp å sitte i trafikken og sånn.
så er det jo mye mer effektivt enn å ta kollektivt og kjøre MC. MC er jo, jeg vil si, det er det raskeste transportmiddelet du får tak i. I hvert fall så lenge du kjører byen og tettbygde strøk og hvor det er kø og sånn. Bil er jo... Bil er raskt når det ikke er trafikk, men når det er trafikk så er jo kollektivt egentlig raskere. I hvert fall hvis du tar T-banen eller trikk og sånn. Så... MC er digg å ha når det er rush og trafikk og all den driten der. Og en annen grunn er hvis du er glad i å kjøre fort da, så blir du ikke tatt i fartsbokser på MC. Det er en sånn diskuterbar greie, men så å si alle fartsbokser klarer ikke å registrere MC, for det er ikke skilt foran, ikke sant? Det er folk som driver og spekulerer om at hvis de ser fjeset ditt og sånn, så kan de finne deg og alt sånn. Men når du har på deg hjelm med sota visir og sånn, så blir jo det helt umulig å identifisere den personen. Men jeg har kjørt forbi fartsbokser langt over fartsgrensa, og det har ikke blunket en eneste gang. Så det blir ikke tatt, altså. Så til dere som vurderer MC, go for it. Det er det beste tingen jeg har gjort i livet mitt, tror jeg, å kjøpe meg motorsykkel. Det er ikke noe å angre på, for å si det sånn. Jeg kommer aldri til å kjøre bil igjen på en sommerdag når jeg kan kjøre MC. Det er jo så sykt mye bedre. Så hvis du likte denne videoen, gjerne like videoen. Og kommenter og abonner på kanalen om du ikke har gjort det. Så snakkes vi i neste motorvlogg.